Hallo, folkens. Dette her blir en enkel start, og det blir en enkel vlogg denne veka her. Nå har han Kevin og sånn, han har vært her. Dette her filmer jeg på etterkant, fordi vi hadde fått en feil. Det mangler lyd på en hel hauge. Jeg vet ikke hvorfor, men det ble sånn. Så, ja. Beklagelig. Eneste måten jeg kunne redde det som har gått dukken på, eventuelt å dubbe det. Men det blir for mye arbeid. Det går ikke. Så vi får med litt goodies innhold i den episoden her nå. Dere skal få være med til Bang og hente Kevin, eller møte Kevin når han kommer. Det er en liten sånn overraskelsesmoment. Så har vi hatt litt kjøreturer. Vi har pratet litt. Vi hadde jo lagt inn, det er så synd, vi hadde lagt inn content som dere ville ha. Som hadde jo egentlig drevet å prate om Valdresol og slik. Og prøvd å gjøre det bra da. Men som mangler med lyd, så som sagt, jeg får ikke redda det. Så de kan få ta den veka her som en bi. Men, neste veka, da må de ikke følge med. For da skjer det litt artige ting, så de kan ta med rikene. Så som sagt, beklager, men ta denne episoden for denne, og så bare hoppa meg inn i videoen. Sånn, nå er vi nede i Bang. Fordi at Kevin han er på tur oppover, så vi reiste ned for å ta natt. Så nå skal vi ha det forhåpentligvis litt morosamt med han opp. Så for å røkke tida, at ikke han plutselig skal blåse forbi, så tek vi opp og teller han opptaket i bilen. Der. Nå kom han, så nå skal vi kaste ut settet. På han. For å si det sånn, så kjører vi kjører kompatibel bil for å ta den opp i bak. Som dere kan sikkert høre nå. Det her er morosam bil. Så må vi se her nå, kommer finne den. Det der hadde ikke han forventet seg. Det der skal du ikke være med på, folkens. Ekstremt kartig. Denne bilen, som sagt, den er kompatibel i bøtter og spann. Så vi skal fortsette å leke litt med den. Vi har et kamera view til, så dere kan få det. Og så kan vi ta over den når vi kommer opp til Valdres med han der tjukken der. Se snart. Du får nye kamera. Oi! Er det så stort? Stort? Ja, er det skjerm på den? Ja, begge enda. En mikrofon også. Ja. Kul. Men det er sånn shotgun, så du må ha en blablabla preppet. Og opptatt. Hva synes du det gikk ned i tunnelen da? Ja, det gikk bra. Hvordan jeg synes det gikk, hva mener du det der? Var du tatt at? Ja, det var en sånn sjokk. Altså, hvis du ikke ser her. Dette var maskinen med topenatene. Så som sagt, det gikk gøtt. Men det sier ikke noe mer enn det at det gikk gøtt. Men vi skal prate litt med Kevin nå. Sånn. Nå er vi ute på tur, Kevin. Se der, ja. I
dag så har jeg fundert litt på noen diverse ting. Sist gang Kevin var her, da var det jo ganske fint vær. Og så ble det tole. Og så planla vi nå at vi skulle gjøre litt forskjellig ute og sånn. Og for hver gang vi sier det, så skjer det her. Regn. Altså, nå det ikke sommer i dagligtaket. Nå det 8 varmegrader ute. Og vind. Og regn. Så det vi har vært med at vi skal gjøre i dag, da. Vi skal farte litt rundt først nå. Og så skal vi opp alt etterpå. Da kan vi finne på noe med noe til dette i kommentarfeltet deres. Det ville vi skulle prøve ut forskjellige ting. Og så, det var det, ja, at vi kjører om Vestringsbygda nå, da. Og for de som kjenner til Vestringsbygda, så vet de hva god det er en, og slik. Se her, står det Vestringsbygda. Yes. Så der borte er jo Hagengruva, golfbanen, og mye slik. Så jeg sa det til Kevin at vi skulle begynne å spille golf. Men det hørtes ikke ut som han var så gira på det, da. Ikke med Tor, hvertfall. Ja. Du er så dårlig i sport. Du? Det er ikke jeg som er atletisk. Jeg er god på meg nå som nå. Jeg skal ikke si mer for den der. Nei! Skal ned her! Vi ligger bak en Passat som kjører som en, ja, saktekjørende person. Jeg tror han har røyka bjørk. Jeg holdt på å si røyka bjørk. Røyka bjørk, jeg bjørker. Ja, da vet vi hva bjørk ville vært etter da. Skal sikkert spille golf. Ja, i regnvær. Ja, det kan du regne med. Åh, så mye vatten ute i golfer da, når du får hold i noen som er spent. Så det vi kan gjøre er at vi kan prøve å filme litt, bare at de kan se på turen nå. Og så kan vel han referere litt når vi kommer ned her. Ja, så her er gamle Vestringsbygda sentrum. Med barnehage og skole og alt mulig slik. Og her var det lokal butikk en gang i verden. Som nå har vært bygget om til hus. Jeg vet at de kan høre med dollar når jeg snur kamera, så jeg får kanskje slutte med det. Så er det mye storbønder borti her. Her har vi Gerenda hus. Og ned på her, der har jeg jobbet for mange, mange, mange år siden, faktisk, som avløser. Det er her? Ned på der. Det er der? Mhm. Hvor lenge var du der da? Et år. Mm. Og så litt lenger oppi her, baki. Der jobbet jeg i 2 år. Da drev jeg som avløser med sau i 2 år. Og så sau. Yes. Og nå kommer jeg til Valdres Golf. Golfbanen går nedi her, og Valdres golfbane, det som er så spesielt med den, som mange velger å komme hit og spille, er at det går ut i fjorden, og så skal du spille det ut på en øy, som er på fjorden nedi her. Ekstremt fin golfbane. Og her har du oppvarmingsplass, da.
veldig fint. Og her må jeg kjøre nå på siden til Kevin, bak i skogen der. Der er det glattkjøringsbane. Og så er det grustak nedi der, Hagengruva. Det er jo, der har jeg vært mange ganger, der det kan jo være med på stream og hente grus og pokk og styr og stel med traktor. Og lenger bort der så kommer Aurdal camping og slikt da. Så hva synes du om Isringsbygd da? Nei, jeg synes den ganske våt egentlig. Du synes den ganske blaut? Ja, det var jo ikke stygt. Det er veldig fin plass da. Jeg liker at det er sånn tett skog, synes jeg koselig. Slags han som bor bak her? Ja, det der jo perfekt. Ikke at den ser jo sånn. Nei. Jeg ser det. Det er det som er litt, når man bruker å ta kamera med i dag, at nå er det ikke slik at jeg bare kan zoome. For jeg har ikke, jeg må stoppe opptaket for å lage en annen zoom. Ja, og baki her med nå, så er det ridebane. Og ridebane, den blir brukt til ridning. Og så er det bikkjetrening. Nei, vi brukte ridning, wow. Det er ikke så mange enn to der som vi brukte det lenger. Hvem brukte det da, parkeringsplass? Nei, det er ikke penger til å drifte systemet, og så er det ikke mange nok som legger penger. Det er avhengig av donasjoner. For det legger ID-senter, det er en frivillig bedrift, mesteparten til det. Ja, men vet du hva, det er faktisk sant, fordi hjemme så har vi en travbane rett bort ved der jeg bor. Den skal legges ned, og der skal det bygges leiligheter. Ja. For det var ikke lønnsomt å bruke det lenger. Nei, det er litt synd. Det er veldig mye sånn med hvor folk velger å betale til, da. Og det er mye som kan være lurt å betale til, og andre ting som ikke er fullt så lurt, da. Det er jo hvor velger, da. Så, men mye slik lokalt å bli borte. Jeg synes det er skikkelig, skikkelig synd. Ja, det er jeg enig. Må jo ta vare på det man har. Ja. Jeg liker ikke det her sentralisering av ting. Nei. Nå får du ikke se Aurdal camping, folkens. Oi, ja, se her. Nå skal jeg ha snurrykken snart. Rett frem. Vi er her, ja. Og så skal du ikke kjøre rett over, for ellers så hamner du under i bang. Nei, du, der er det noe jeg ikke vil være. Han har vært en dårlig dag å kjøre regnlig på. Du borte der nå, så er det vegarbeid. Så her ser du ikke han, folkens. Det er bare en liten brøkdel da. Men dette er en veldig, veldig, veldig fin camping. Aurdal Fjord Camping. Skikkelig gamle tømmer ut til å ta. Ja. Og så er det fine fiskemuligheter her. Så kan dere låne dere av båt, så hvis dere kan velge en valdresferie, vet du, så er det veldig, veldig, veldig fint å komme til Aurdal. Driver du med promotering av Valdres nå? Nei. Kanskje det er det vi skal starte med, en ny sånn Visit Valdres-greier. Ja. Visitor. Ja. Da må vi kjøpe oss drone. Ja. Det er med, der har jeg vurdert mye, folkens, kjøpe drone, og så ha slik med sånn follow me. Så da når vi kjører slik i vegstrekk, sånn som nå, når vi kjørte fra nedkjøringen til Vesteringsbygget og hit, så kunne den ha ført etter å filme. Det var kjempekult. Nå kommer vi på sagbrøt av feltet. Er det her noe skryt av? Det er fint her, faktisk. Og for de kan, som følger mye med på YouTube, så har de kan jo sett at det er noe som heter Valdres gatebil. Som har laget for inkludering til unge og egentlig det meste, eldre folk også, som sliter psykisk og sånn, så er det rett oppå her. Veldig fin plass. Der skal vi besøke deg mange ganger, Kevin. Det kunne vi faktisk gjort. Kanskje noen av dere som ser på her der? Ja, det er det nok. Det er inn her. Ja, det er det. Jeg ser det kanskje vidt gjennom skogen, svart og oransje bygg. Og så er det en del byggefelt nedi her da. Dette her sagbrøtafeltet er jo ganske stort. Og når vi kommer opp her nå, så kunne vi vært for eksempel kjøre rett over vegen og komme til Danebu. Det skal vi gjøre i sommer en gang. Skal vi til Vaset og alle slike ting. Så det blir litt lettere litt lenger frem når ting ordner seg og sånn. Og kanskje det blir bedre og bedre neste gang Kevin kommer. Håper han går for Guds skull. Vi pleier å si det sånn, og så kommer det alltid regn. Ja. Men det har vært fint da tidligere nå, det skal jeg si. Ja da. Men det som er greia da, at vi vet vi kan kjøre. Altså, det er jo ingen problem. Sitte i bilen og kjøre og kjøre og filme, men greia er jo da at det blir jo ikke slik innhold vi har lyst til. Nei. Vi vil jo ut over bilen, vi vil gå litt, se litt og ta bilder og film og sånn, og ikke bare sitte her. Jeg har lyst til å vise litt mer av Valdres enn bare for bilvinduet. Ja. Så dette her vi driver med nå kan vi jo egentlig kalle for podcast. Videopodcast. Det var ikke så dumt, faktisk.
Ja. Nå er vi her nå, ja. Nå er vi på Jøvdal. Det er jo her jeg kjører. Det er det. Dermed at det er fint i Jøvdal. Men det er slik med Uss og Burup gjør. Han velger seg slik plass han ikke vil bo. Og da velger du her? Ja, det er litt annen slags plass da, enn jeg kunne tenkt meg å bo på. Her bor den jo nærme E6-en, all trafikk fra Oslo, ikke sant, og alt dette her. Og lastebil og ben. Mykje bråk da. Mykje bedre å bo på plassavvegen da, for der er det i hvert fall stille og gutt. Ja, der skjer det ikke mye der. Nei, det er veldig behagelig. Men det som er da, mykje med Valdres, og vi vet jo det med ikke et publikum som egentlig refererer så mykje til akkurat det, men det er veldig mykje historie, så han kunne jo fortært ekstremt mykje. Men det er litt mer interessant for Kevin enn det er for de kan da. Det er veldig riktig det. Så vi sitter og prater mye om alt slik gammelt da. Så, men da må vi ta til å komme med en tur på runde på dette. Og så kan jeg lande ned om Kevin når vi kommer hjem. Kan vi sette oss ned og fyre opp det andre kameraet. Så kan vi lage litt mer slik tett på. Og sånn. Og så kan vi ta litt bilkjøring natt i kveld. Når Kine skal hjem fra jobb. Så får vi se hva vi finner på i morgen da. I morgen er den siste da, heildagen Kevin er, og så ferden hjem. Da skal han ned til sitt land. Jeg skal til et helt annet land enn jeg gjør. Så, men, som jeg har sagt før, dette her kan hende er litt spredt, så det kan hende ikke se dette her mye senere enn vi gjorde dette. Så nei, men da tenker jeg da at jeg kan ha fått være med litt, sett litt, prate litt, så må vi fortsette med, og så bare se oss med etterpå. Sånn, da var denne veka gjort. Nå skal han Kevin hjem, og slike ting, så nå er det ikke noe mer vi kan egentlig drive og lage så mye om, nå for øyeblikket. Så han Kevin, han skal få lov til å si en enkel adios. Ha det bra. Yes, så da vi får se når han kommer opp og over, og slike ting, og så kjenner mer innhold i neste veke. Så det er bare å følge med. Ha det. Ding dong.